Hei, og velkommen tilbake til en ny episode med Splinter Cell Black Cell. Blacklist, Blacklist, ja, det var det. Ok, så da starter vi å snakke med Sarah. Dad. How'd you know it was me? Nobody else comes up on caller ID as redacted. I'll have Charlie do something about that. How are you? I'm fine. Everyone's kind of nervous about this blacklist thing, but I know you're on it, so I tell them it's all going to be okay. Doing my best. What's an American consumption, anyway? I don't know. It's what we're trying to figure out. Yeah, the talking heads on TV are going nuts trying to guess what it means. I don't like their chances. Love you, Gail. Love you too, Dad. Okay, så jeg tok og oppgraderte armoren min litt, slik at jeg kan få litt bedre stealth. Jeg ser at jeg er nødt til å gjøre alle oppdragene for Grin for å kunne unlocke det beste. Ja. Grin missions. Any follow-up on that last op? A lead. Sometimes you figure out what you need by what's not there. Explain. There are key docs that aren't online. That means they're being kept as a hard copy only. The intel's that sensitive. And I may not have scooped their contents, but I did get their location. It means I need to pay someone a visit. Where? Yeah. Just inside the Chechen border. It's a security outpost. The SMI's pulling the coordinates now. Files are there. And we'd better be too. Well, launch mission. Solo. So, okay. Exit and launch mission. Border crossing. Okay, et eller annet distrikt i Chechnya. Nice scenery. Where's my target in all this grim? I'm tagging three possibles on your opsats. You get to narrow it down from there. Thanks. Hi. Leave guards undisturbed without... Complete all objectives without being detected. Bonus, leave guards undisturbed. Okay, så... Unngå konflikts. Okay. Det høres jævlig enkelt ut. Så, ja. De er forstått vennlige, men de skal helst ikke vite at jeg er her. Ikke si at det er hunder her. Nå blir jeg lei meg. Ok, inn hit kommer jeg ikke. Co-Bruce requires a teammate. Det var et kamera der. Kan ikke jeg komme opp dit et? Så ser jeg. Hoppe opp der. Nei. Jeg må inn. Jeg må inn. Lukk døra. Han er ute. Er han på veien? Nei, ikke så jeg kan se. Found the file cabinet. Going through it now. Aktivert er han ikke? Found the file cabinet. Going through it now. Ok. Der. Tilfelle. Jeg er skummet på en vaks som ikke liker at jeg er her. Kom jeg opp her? Der ja. Fantastisk. Unngå problemer. Hvor det er mulig. Hva er dette her da? Er det ikke det bare tilbake i det rommet var? Det er det jo, faen da. Så, hvordan kommer jeg meg ut herifra? Er det via vinduene her? Se her. Ser sånn ut. Bare så tagge de jeg kan.
Åh, sjekk radaren min. Åh, herregud. Vi har leget grense. Vi har leget på en grense, så... Got a present for you, Grim. Some intel. You always bring me the nicest things. Bring it on board and I'll have a look. Ja, så det et kamera her ute, tror jeg. Ta og sjekke. Ser ingen kamera her. Ok, så jeg kan vel komme ut herifra. Ok, det er en fyr der inne da. Ok. Lukke der. Ser ingen person der. Er kanskje kamera jeg ser på? Godt mulig. Ok, ok, det er min der. Så, jeg kan ikke gå her. Ok, jeg kan. Ok, here goes. Ok. Ok. Yikes. Ok. Ikke spreng. Ok. The blast pattern says it was a car bomb. Make and model on the wreckage match what the DCS operative is. Jeg hører hunden da. No wonder you want me to check this out. Ok, da jeg skal oppskyte dere, så hvor skal jeg hen da? Ja. Bare fjern de to. Ok, jeg ser inn i bilen. Ok, hvorfor kommer han hit da? Jeg liker ikke at han er på vei hit da. Ok, jeg må markere han. En sånn jævel. Han. Åh, shit. Nei, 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 nei. Åh. Åh, han. Shit. Jeg tror han prøver å se på roll til Darth Vader. I neste film. Han vil se meg, så snart jeg flytter på meg herifra. Faen, jeg vet ikke, han kommer bort dit et. Hør på! Ok, let's go for it! Oh shit! Oh shit! One more and we can get you out of there. Det er faen meg lettere sagt enn gjort. Ikke rart jeg har klø på armen, det er en jævla edderkopp som henger her. Vekk! Faen ble det av han. Der er han. Ok, han henger i datastolen. Hors! Ok. Back to matter at hand. Ok, her er han. Ikke se inn her. Stikk av. Åh, fy faen altså. Hvor skal jeg se opp dit der? Ok, så det jeg må gjøre er å gå forbi de to mot den politibilen der bak. Mens jeg unngår han som står oppe der. Og unngår han. Good point. Okay. Okay, der er han ute av bildet. Han der. Kan du flytte litt til, Terje? Og så må han...
Oh shit. Shit, shit, shit. Se vekk fra meg. Ok, et eller annet grafisk har skjedd her. Helsikken. Nei! Ok, ok, ok. Ikke planlagt akkurat. Hei du! Yes! Yes! Så det går an å ta han ut. Ok, sånn. Må han forvente at den fjerner seg. Så bare stiller vi her. Liker ikke at den er der. Ok, prøv nå. Alle de andre gangene har gått her, så jeg tror at det er på... at jeg er nødt til å gjøre dette uten å drepe. I det hele tatt. Jeg kan ikke røre fin i det hele tatt. Men det kan jeg. Ok. Jeg er litt lettere nå. Jeg har kommet meg hit et. Skal vi se. Se under døra. Peek under the door. Ok, ser ingen der til å åpne. Det er en laptop nede her. Der er han. Må være sikker på at jeg har... at jeg går sakte. Shit. Ok, ok. Opp igjen. Opp til stigen. Her er skarpskyteren. Der er han. Kan jeg komme opp her? Det kan jeg. Er det lyden? Var det et kamera? Der ja, ok. Ok, så jeg må ta ut han der. Jeg må ikke ta han ut, men jeg vil. Sånn, ja. Det er noe enklere når jeg faktisk kan gå sakte. Sakte da, enn vanlig. Ok, det der var ikke planlagt. Oh shit.
Jeg kunne gått og tatt den, men det visste jeg ikke. Nå kan jeg ta den. Bye bye. Tror faktisk jeg skal flytte den opp, just in case. Der inne er siste kabinettet. Men jeg har lyst ned til den datamaskinen, jeg. Ser ingen her. Jeg håper ikke jeg fucker det til da. Med å gå bort her. Ikke dit. Dø! Ja! Hvor langt inn kan jeg gå her? Ok. Ser jeg... Jeg ser ingen... Kan jeg hoppe oppå der? Jeg kan ikke hoppe oppå den. Så... Ok, det er et vindu. Så jeg må finne veien til det vinduet der. Det kan jeg sikkert gjøre her oppe. Ok. Hopper jeg. Der ja. Så bare... Se her inne da. Ja. Åh, det er kabinettet. Det er den jeg er på jakt etter. Ok, drit i den. Alt for tidlig. Åpne opp, hoppe ut. Hoppe inn. Åh, sånn. Så bort hit et. Der ja. Så bare deaktiverer laseren. Sånn. Så hacker den. Found a bonus, Grim. Laptop for Charlie to go digging in. Bring it in for him to go with. Okay, so I can't get come up there again. Okay, great. Now I'm going to go up again. So I can't be more fiends, so... I can just spring. Tulling. Ja, kan ikke ødelegge. Nå, deaktiverer den. Får ikke svart telefon. Åh! Hva er det for noe? Get back to the pickup zone and let's get you out of there. Just do it before something else goes off. En är så fångad där uppe.
Okej. Kan jag komma ut via här? Ja, jag ska upp dit. Var har ni? Oh, shit. Se om det är den här borta full först. Full först faktiskt. Full fart först. Nej. Okej. Är han är så fångad? Det är det för mig. Son. Let's go for a walk. Så, ta med mig in hit att det ser vara möjligt. Det är det så mycket möjligt. Okej, vi får bara ligga där. Good takedown, Sam. That guy's on our wanted list. Okej. Det var checkt, så det fanns något sånt. Det var egentligen inte till att undgå, men... Oh shit, seriöst? Jag kommer inte igenom där. Jag ser inte det ske. Jag tar inte den chansen där. Springer hela den vägen här. Kom igen så. Ni är här då. Dual boost. Aha. Och det var Coop där, ja. Så tillbaka samma väg jag kom ifrån. Det följer jag är det tryggaste. Så. Nu har jag inte fuckat upp här. Jag är lite rädd på det som fuckar det till nu. Det är den. Han är rätt där ute. Fan då. Kom igen Sam, kom igen Sam. Hoppla va. Förra var jag gir. Heter det väl. Och det är de två sista henne. Där är en. Fan oj. Sturax han. Oh shit. Oh kom igen. Oh, oh, oj, oj. Go for extraction, Grim. Get me out here. Klart du får mig. Roger that. I'll see you back on Paladin. Whew. Daven stäcker det, tog till hit. Panter, vad fick jag där?
80 minutter. Det er jævlig lenge, det. Nice. Vi tar litt penger på det der. Det er nesten for...